Hei, hopp og riktig god påske. En ny latte podcast spesial denne gangen, og igjen med Adam og Tore. Da spiller jeg fra øre til øre. Ja. Veldig, veldig hyggelig. Sist vi var sammen, så hadde vi mye å prate om, og vi rakk ikke å snakke om halvparten. Nei. Men før vi begynner på noe av det vi hadde på lista den gang, så må vi ta opp en liten ting for Adam. Du har rett og slett slitt litt med å komme deg hit i dag. Jeg har slitt med å gå generelt. Altså, det er... Så nå, bare det her... Är faktiskt vondt. Bara att ta benet över. Ja. Ja. Vad har skett? Nej, nu har jag börjat att träna. Jag har börjat och så har jag börjat med PT. Och du personlig träning. Jag har betalt massa pengar för att någon ska piska mig I form. Hjälper det? Ja, hon är ju helt idiot så att hon kan ju tydligtvis det hon håller på med. Enten det eller så har hon en sån sadist som bor inne I sig eller fler kanske. Jag vet inte. Så men ja, men det är ju bra då. Ja. Jag är ju inte I dålig form fra før, men det är ju en hel haug med muskler jag aldrig har brukt. Men jeg jo ikke, jeg har ikke svære biceps, liksom. Men nå skal jeg få det, da. Mm. Fy søren, jeg skal bli så svær, jeg tror jeg. Du kommer til å se så rar ut. Jeg kommer til å se kjempe rar ut. Nei, jeg skal ikke bli så svær, men jeg skal bare komme I bedre form. Ja. Mm. Ja. Har du PT også, Tore? Du, jeg har vært på litt PT-timer for å lære litt forskjellige ting I siste. Og det gjør jeg immer litt forskjellige ting, ja. Ja, altså, vaffeloppskrifter. Ja. forskjellige ting, altså. Ljusoppskrifter. Nei. Ja, det som var gøy, jeg fant meg en PT som var veldig sånn som meg. For vi sa, han sa sånn, skal du trene eller snakke? Snakke først, trene etterpå, sa jeg. Og så satt vi oss ned, og så sa han, hva vil du gjøre for noe? Sier, vi litt sånn flottere bussmuskler, så vi litt sånn skuldre og litt sånne ting, så vi gjerne har litt sånn V-rygg igjen. Og sånn, og så sier han, ja, ja, men da, for jeg sier, jeg må liksom gå ned kanskje litt I midjen og sånn, så sier han, ja, men da gjør jeg det her bare veldig store skuldrene. Så blir du så ser det ut som om du mye mer ved kroppen. Det jo helt nydelig. Det som jeg skulle sagt det selv. Og så sier han, men ikke du komiker? Var ikke det du sa du var komiker? Nei, men da tjener du sikkert så mye penger etter hvert. Da kan du bare ta fettsuging, så ikke tenk på det. Nei, ja, vi gjør det alltid. Så gikk vi inn, og så bare gønna han meg løs da, for å få bygget opp disse skuldrene mine, sånn at jeg ser tynner ut. Så jeg tenkte, you and I speak the same language of workout. Synes jeg var veldig fint da, var veldig morsom og veldig kjekk. Ja. Så veldig greit å være så på nett. Jeg valgte jente til som PT fordi at jeg tenkte jeg synes det litt sånn flaut hvis han kjekk. Ja, men det var et eller annet med at kvinner kan bli sånn, ja, vi har født, så hold kjeft. Så jeg trengte å ha en som kunne være litt sånn kul og komisk, og jeg kunne syte litt til, og så syntes han litt synd på meg, siden han ser på meg som en svakere male, på en måte da, ikke sant? Så han må ta litt vare på meg, så han var veldig hyggelig med meg. Gønna på, jeg har aldri vært så større, rørte ikke armene mine på 3 dager, men det hjelper da, og nå har jeg gjort det, liksom, nå trener jeg annen hver dag, og da tar jeg disse da annen hver gang jeg trener, som går på disse musklene her, og etter hvert så kjenner man det jo ikke, det som deilig, det man må glede seg til, at etter hvert så blir man ikke sånn. Men kan jeg spørre deg da, fordi om at du synes sånn litt kjekt, kan jeg bare spørre deg sånn, liksom bare svare veldig fort på det her, pynter du deg før du skal på trening? Du, jeg trener et sted. Nei, det kort svar. Dusjer ja, du før du skal på trening? Gjør, ja, det alltid. Fikser du håret før du skal på trening? Altid. Det fordi han kjekk? Nei. Nei? Nei. Nå lyver du. Nei, jeg Pettersson. Har jo ikke han hele tiden. Jeg har bare hatt noen timer han. Jeg skal ha noen timer til, men ja. Jeg går alltid... Tar du på deg parfyme før du skal på trening med han? Nei, men ikke med han. Alle. Alle. Altid. Man gjør jo det. Man må jo være fresh. Det et sted man må være fresh, det et sted hvor du skal svette. Tenk deg den gamle kroppslukta du har hatt på deg hele dagen. Men det jo ikke sånn at du ikke skal vaske deg. Det jo forskjell på... Men du skal ikke style det, du skal jo ikke på... Nei, jeg pynter ikke, men jeg dusjer alltid før jeg skal trene. Og jeg tapper meg parfyme, sånn at jeg skal være behagelig. Jeg tror du til og med stusser litt nedentil før du skal på trening. Nei, gal! Nei, men det Nei, det plages ikke det hele tatt, for han så veldig sånn, yo man, han så veldig kul. Det liksom ikke min type mann. Men det eneste som stresser meg benkpress, for da skal han stå... Da ser du rett opp I skrittet hans. Yes, det det eneste som jeg synes litt ubehagelig, at han skal stå med beina rundt hodet mitt da. Og at det ikke på en måte plager han, det stresser meg litt, for jeg ligger sånn... prøver å se et annet sted, og helt ukonsentrert, selvfølgelig. Tenk på det hele. Og det kjærligvis, han har litt sånn kort shorts. Ja, jeg vet. Men han har heldigvis ikke det, han har ganske lang shorts. Ja, okay. Men det egentlig han vi skal være opptatt av hygiene til, da. Ja, altså, ja det han som kan komme litt men sånn. Men de alltid superfreshe, de PT-ene, for de også vet jo det her, at når du begynner å bevege på deg, og du skal stå liksom med skrevet ditt så nærme ansiktet til folk, så det greit at det ikke lukter gårdstaden. Men gjør han det veldig mye? Fordi da, kan vi, da det kanskje ikke helt riktig, Tore. Han gjør det ikke veldig mye. Det ikke påtrengende. Nei, det ikke påtrengende. Nei, for da kunne det være. Eller, jeg synes jo alt påtrengende, men nei, det ikke det. Men sånn, I utgangspunktet, sånn, rent bortsett fra kjekke menn og litt muskler, hva var grunnen til at dere kastet dere på den PT-trenden? Altså, det jo så mye I samfunnet vårt nå som drar oss I den ene og andre retningen, og vi skal se slik og slik ut. Og nei, for min del, for første gang I mitt liv, så gjør jeg det for meg, og det synes jeg litt deilig.
Derfor så trener jeg liksom mye, litt kondisjon og merker jo veldig fort hvor dårlig kondisjon man har, for å si det sånn. I går var jeg med på noen sånn funk-greier som jeg bare var helt fullstendig trodde jeg skulle fast med. Aldri hatt det før. men det for meg nå så dreier det seg om det at jeg ønsker å føle meg flottere for min del. Det klart, selvfølgelig blir man påvirket av det samfunnet som rundt meg, men jeg, altså, jeg synes kvinner flotte i så mange former. Jeg synes menn ofte bare flotte i en form. Jo, men det liksom, menn går rett på hengepuper og kule rundt magen. Jo, men det ikke noe sexy. Ja, du enig, ja. Jo, men altså... Nei, jeg liker litt bamsete gutter. Jeg litt glad i det. Sånn at, men for min... Altså, jeg jo... Jeg begynte med det... Altså, jeg jo veldig glad i å gå litt mye naken. Altså, jeg sånn, ikke helt naken, men jeg jo mye mindre klær enn det. Hele tiden. Jeg går hele tiden. Jeg veldig glad i det. Og før så fikk jeg alltid applaus, og det gjør jeg ikke noe lenger. Så da tenkte jeg, nå må jeg begynne å trene litt. Dette 12 år, jeg har aldri hørt den applausen, men ok. Så da måtte jeg begynne å trene litt. Og så det rett og slett fordi nå jobber vi så mye sammen som vi gjør, og har såpass mye så, at jeg kjenner jo det å ha kondisjon har vært veldig deilig de gangene jeg har hatt bra kondisjon når vi har vært og reist og spilt med. Så for det første, og så det jo noe med, det skal jeg 100% innrømme, at for du kan si homo-år, det litt som hundeår. Ikke sant? Altså, vi har kortere levetid på en... Altså, det går mye raskere i vårt liv, da. Så du på en måte 30 homoår, så tilsvarer jo det at du nærmere 70 i hetero. Ikke sant? Altså, du jo gammel når du 30 i homoår. Vi blir jævlig gamle, da, kan du si. Men, ja, vi blir veldig, veldig gamle. Men det går veldig fort. Og for dere så ser så, alle, de ser alltid så bra ut, men ja. ikke i homomiljøet. Da ser vi gamle ut. Mens dere bare tenker at vi ser bra ut. Men det, da vi jo 180, ikke sant? Og ser bra ut til å være 180. Så ja, da må man jo liksom begynne å trene litt da, og få litt, men jeg vet ikke, jeg måtte legge litt fra meg sånn selvhøytidlighet på treningsstudio, fordi at man blir jo fort litt sånn, ble du flau når du må gjøre ting, og så får du det ikke til. Altså jeg måtte ta en, og så må du gå, for jeg må gå i sånn, og så med sånne vekter, og så ned, og da må jeg gjøre det foran alle de som står på sånn løpemølle. Ja. Og så står de sånn, liksom. Og så tenker du, vet du hva, det driter jeg får bare gjøre det. Null selvtillit igjen her. Det det som er deilig med å bli litt eldre, at man gir litt mer faen, faktisk også. At jeg bryr meg ikke om det. Jeg ble litt stresset når jeg kom, jeg bytta til Myrens verksted, hvor det mest fancy folk går i er en avklift olabuks og en singlet. Det er veldig sånn klatremiljø. Så det er ikke noe fancy der oppe, og det egentlig veldig deilig. Men da var det jo dumt at jeg hadde kjøpt inn masse nytt utstyr og kom inn sånn knallgul. Så jeg følte meg som en jævla diskokule da jeg gikk inn der. Men jeg driter jo i det også, så jeg mener, jeg må gå i det jeg føler meg komfortabel med, og når jeg først har kjøpt inn de jævla tights, så får jeg bruke de. Da går du i tights? Jeg går i tights, ja. Men du gjør det, ja? For jeg er sleit med det, og jeg er også sleit med det der når jeg løper mye ute, og ja. På grunnløkka så det da vanskelig å vite, for først så kjøpte jeg tights, så løper jeg tights, og da løper jeg forbi alle andre gutter som løper da med tights, med shorts utenpå. Så da måtte jeg ta shorts utenpå tightsen jeg også da, og da var det plutselig den dagen jeg gjorde det, så møtte jeg bare folk som løp i tights, og de var sånn, så da ble jeg veldig usikker da. Du hadde ikke fulgt med på nettavisen den dagen, da. Nei, for da har det sikkert stått den dagen at nå dette ut. Ja, helt ut. Men det er bare det jeg synes er digg, for det har jeg begynt å drite i da. Så jeg også har jo det, shorts utenpå, men det jo, alle har det på en måte, og de som ikke har det, tenker du, å pappa kan ikke kle på deg, ikke sant, du husker sånn når... Faren din kom i sykkelshorts. Jeg hadde far som drev å sykle. Og det var veldig, alltid veldig greit at han gikk fort ut av den, på en måte, og tok på seg noe annet når han var ferdig med den sykkelturen. Jeg trener nå bare i shorts. Ja, du gjør det. Jeg har liksom lang shorts. Ja. Ja. Jeg er så bleik, så det får jeg vente med til sommeren. Men tenk så bra vi skal se ut i sommeren, da. Oh, fabulous. Da kan dere reise på ferie sammen. Applaus. Det har dere snakket om lenge. Da skal vi få applaus. Har det endret seg mye? Altså, det er veldig mye snakk om skam i medie og på sosiale medier om dagen. Ja. Vi har denne TV-serien, ja. Og det har vært skrevet mange blogginnlegg. Har det endret seg for dere med alderen? Ja, det... Selv i homo-år? Ja, ja. Nei, altså, det jeg synes er skummelt med ungdom i dag, er jo ungdom i dag, det er veldig gammel ut, men ja. De som er veldig unge i dag, da, er jo at før så var vi jo så kritiske mot alt vi hadde rundt oss. Og hva andre gjorde, og hva andre hadde på seg, og at vi var mot samfunnsmessige spørsmål, for eksempel. Eller, ja, det var jo ikke det, men jeg tenker det som sånn i forhold til 70-tallet med hippie-generasjon, og 60-tallet med rock'n'roll, og så har alle ungdommene... Ja, men altså, alle, vi var jo veldig grønnsj, ja. Så det var på en måte en motstand ut mot det vi hadde rundt oss, at vi ikke ville tilpasse oss det. Nå er det en hel hev, altså tusen på tusenvis av ungdom, som ikke vil være med seg selv.
Så skammen blir satt mot seg selv. Du skal være best på skolen, du skal være den fineste kroppen, du skal ha det fineste håret, du skal ha det kuleste klærne, du skal altså være best på turen, du skal være best i fotball, du skal være best i... Det har noe med at den der enorme skammen, tror jeg, som naboen i gamle dager, så at, ja, der kan du se på naboen, ja. Ja, der sitter de og gjør sånne ting. Så den skammen som på en måte lå i det der med familieskam i forhold til naboer og sånn, den setter man på seg selv nå. Og så merker jeg, det så mange som sier, og alle bare, eller, herregud, altså, jeg gikk jo med den, og alle bare. Så sier jeg, å ja, nei, ingen bare. Og det har blitt et sånt motto for livet mitt. Ingen bare. Og det jeg tenker på med den tredjemølla, at du må gå og gjøre dussete ting. Ingen merker at jeg der. Jeg center of my attention, så jeg mener, jeg in my universe. Men ingen andre bryr seg. Ingen andre bryr seg jo. Så hvis noen ser på meg, så synes de enten jeg kjekk, eller så tenker de, å, kjipt. Og det driter jeg i, fordi at men det er en da, liten tror du da på en måte at altså, skammen henger sammen med egocentrisk? Veldig. Jeg tror at folk går og skammer seg over ting ingen legger merke til. Og jeg vokste opp med to søstre og en mamma, og hvis de fikk en runner liksom, i strømpebuksa når de skulle på fest, så var hele kvelden ødelagt for dem. Det ingen som kan legge merke til det. Fordi ingen bare. Det ingen som legger merke til at du der, for de står og tenker på sine feil og sine ting, og holder i magen og hopper puppene ser bra ut, og håret på plass. Og, så alle har sin egen, og vi har aldri vært mer egocentriske enn det vi i dag. Så jeg tror at skammen i dag snudd innover. Det synes jeg ganske skummelt. Mm. At man for denne fighten mye vanskeligere å ta, fordi man ikke noe god til å snakke fint til seg selv. Jeg tenker alltid på sånn, når jeg ser disse når jeg ser sånne makeover-programmer, der du får jo i utgangspunktet masse beskjed om at du ganske feil, og så, og så lager de en sånn riktig versjon av deg. Og så tenker jeg at du må jo inne i hodet ditt, altså, så det der med stilsans for eksempel, kommer jo med selvtillit, men ikke nødvendigvis i den rekkefølgen. Det bør jo være selvtillit, så kommer stilsansen, da, for det handler jo om å være fornøyd med seg selv. Og så skal man jo også være fornøyd med seg selv i flere aspekter. Man er jo ikke den som du blir laget til, som de sier dette den riktige deg. Det er jo ikke den riktige deg hele tiden. Du må jo like alle de andre aspektene ved deg. Jeg kan på en måte gå på moteuka og være mote Adam, og så kan jeg gå hjem og være joggebuks Adam, jeg kan være grandiosa Adam, jeg kan være trenings Adam, jeg kan være trist og lei med Adam, jeg kan være super fornøyd med meg selv Adam, jeg kan være alle disse, men hvis jeg på en måte kun står i speil og ser trist Adam hele tiden, og så kommer noen andre og sier at dette den riktige versjonen av deg, så er det jo meg det noe feil med, ikke sant? Det er jo synet på meg selv som skulle hatt en makeover da, ikke utsiden, tenker jeg. Det er jo et gøy eksperiment, for jeg har jo vært makeupartist i mange år, og jeg hadde en som sleit så innmari med selvtillit, og synes hun var så stygg hud, feil øyne, alt var bare feil, hun skulle ha sånn, hun skulle operere sånn, og det var mer i leppene og alt mulig. Så da satte jeg henne ned, og så satte jeg makeupbordet bak henne, og så gjorde jeg en full makeup på henne, uten noen ting på kostene. Oi. Og mellom hver ting jeg sa, så sa jeg hva hun skulle legge merke til at jeg hadde gjort. Mm. Ser du forskjellen på ansiktet nå? Ser du hvor mye jeg har løftet øynene dine nå? Så jobbet jeg med det. Og til slutt så sitter hun og sier, jeg føler meg så fin, og tusen, tusen takk, dette trengte jeg skikkelig. Så sier jeg, jeg har ikke lagt noen ting på det. Fordi for første gang i sitt liv så hun seg sånn som alle andre så det. Mm. Så gøy. Det var veldig morsomt å se hvordan det funket. Hun var så, liksom, følte seg ikke noe bra og nyskyldte. Alt var litt sånn feil. Så tenkte jeg bare sånn, her må man bare prøve noe annet. Fordi hun er så pen, men hun ser det ikke. Selvfølgelig vil ingen ha mann av henne, og nei, hun hadde jo den huden, ikke sant? Og alle merkte det, og det er den alle igjen. Fordi ingen gjør det, så man må lære seg mer, det tenker jeg. Ja, Adam, har ditt forhold til skam endret seg fra du var... Nå skulle jeg til å si ung, men jeg retter det, til yngre. Til yngre homoer. Og frem til i dag, er du... Ja, det som er i dag, jeg fant jo en sånn gammel dagbok da, fra 1998. Og det er jo, for greia er jo det, liksom de tingene, altså, nå skammer jeg meg over det jeg har skrevet i boken, skammer jeg meg over. Åh, vær så snill å si at du har det med. Så jeg har liksom med et lite utdrag da. Men er dette, hvor gammel er du? Det er Adam i 98, var det det du sa? 98, hvor gammel er jeg da? Jeg var i hvert fall 19. Det er 3 år yngre enn meg. 16. 16, ja. Ok, Adam 16 år. Adam 16 år. Men altså, ja, liksom, det her er jo... Dette sier jo noe om hva jeg var opptatt av. Dette sier egentlig noe om 1998, også, føler jeg, som er litt sånn flaut å se tilbake på. Men jeg begynner da dette kapitlet med... Jeg har finnet ut at jeg har lyst på minidisk. Men det er ganske dyrt. Og nye headphones. De koster 500 kroner. Jeg burde vært rik. CD-spilleren har forresten klikket. «Shit, det er en edderkopp her!» Eller «Nei, det var bare en mygg.» Søsteren tok ut flettene på venninna si i dag. Det ble skikkelig krepp. Det tror jeg kommer til å bli inn igjen. Det er skikkelig stygt, men gøy. Kim og Karina har slått opp. Det er skikkelig trist, men sånn er jo ungdomslivet. Det går opp og ned i kjærligheten. Hos meg går det visst mest ned. Men det ordner seg vel sikkert. Tidligere i dag spiste jeg kinamat hos Merete, som faren hennes hadde kjøpt. Det var en pinlig, men god opplevelse. Ellers er jeg dritglad for at nå skal det gå an å sende meldinger med kontantkort.
stilig. Jeg har sendt sikkert 80 stykker I dag, så nå det tomt. Det dritt. Dette det 23. September I 1998. Men det på en måte som jeg skammer meg litt over, da, det jo på en måte at hele fokus... Ja, det jeg mest skammer meg over at jeg hadde ikke noe fokus I det hele tatt. Jeg var veldig opptatt av veldig mange andre ting. Du hopper veldig mye rundt. Veldig masse rundt. Men dette oppsummerte jo da en veldig typisk dag I mitt liv, som gikk rundt på altså, penger. Mye penger her da, at jeg ville ha mye penger. Jeg ble nysgjerrig på hva som var pinlig med den der kinamatsjansen. Ja, men det måtte jeg ringe henne om og spørre da, om hvorfor det var pinlig. Jeg tror det var pinlig fordi vi måtte spise sammen med han. Med pappaen? Ja, og så var det bare sånn, må vi det liksom, for jeg kunne ikke snakke om det vi hadde lyst til da. Men jeg tenker jo det som liksom, jeg hadde en periode der jeg kastet alle bilder av meg selv, som jeg fant når jeg var liksom rundt 15-16 år. Og det fordi det minnte meg litt om en tid, denne tiden her da, og se tilbake på det, det minnte meg litt om det å være såpass usikker da, og skulle finne ut hvem jeg var, og alle de følelsene man hadde og sånn, og så bilder av hvordan jeg så ut, som man da skammer seg veldig over. Men nå har jeg kommet til et punkt der jeg synes det litt gøy. Nå synes jeg, det liksom, nå sparer jeg på alt og legger det ut og sånn. På nett, for jeg synes det veldig morsomt, så jeg ser underholdningsverdien av det. Og det tror jeg har litt med det der å bli litt eldre, at jeg skammer meg ikke så mye over det jeg var, fordi det tross alt grunnmuren for den jeg I dag da. Og det liker jeg jo. Så jeg liker han. Mer og så man jo ikke den eneste som har pinlige bilder av seg selv, og det også jo veldig deilig å se et hvert, på en måte. At, og mange så jo særdeles mye verre ut. Noen har jo alltid sett bra ut. På en måte, det jo drittirriterende, og de hater vi jo. Men de som har vært og prøvd ut stiler, som jeg var veldig flink til I min ungdom da, med grønne musfletter og mye greier, så det klart at nå har jeg liksom, man synes det gøy å se tilbake på og tenker at ja. Funny, liksom. Altså I hvert fall I dag, fordi det så få som tror at jeg har vært skikkelig flik og gikk med buffalo, kjempe buffalo sko og skjørt, og hadde folk som holdt meg rundt I hundebånd og sånn. Så man hadde... Jeg var et resultat av 90-tallet. Ja. Sånn på trikken og sånn? Ja, men jeg gikk det hele tiden. Og så hadde jeg med helsetrøy. Vi var veldig opptatt av helsetrøyer. Jeg gikk på musikklinja. Jeg skal være spesiell. Men altså, det var jo noe med dette... Jeg tenker jo dette med... du har jo veldig mye du burde skamme deg over, egentlig. Men jeg tenker også det der med... Å være ung homo og være 16 år, da, så sto man jo ved et valg der jeg sier enten til meg selv, så kan jeg skamme meg over dette, eller så kan jeg dra det så langt ut at det på en måte ikke noe igjen av å skamme seg over, eller å bli mobba for... Da blir jeg I hvert fall ikke mobba for at jeg homo. Så, eller det jo en sånn greie man går I... Jeg har merket, for jeg har snakket litt sånn om mobbing og sånn det siste, og da begynner hodet å tenke. Og jeg har alltid hatt en sånn stolthet... har jeg merket, som gjorde at I stedet for å ikke gå på den festen, for da fikk jeg juling, så, nei, jeg må danse, for jeg danset og trente hele tiden. Så jeg klarte alltid å finne meg unnskyldninger, og hvis jeg ikke hadde råd til de klærne som var inn, så ble jeg freak. Så da skulle vi ha slengbukser, så lagde klærne selv og sånn. Så på en eller annen måte så har jeg klart å holde verdigheten, I hvert fall overfor meg selv, og jeg tror på mange måter så har det hjulpet meg gjennom veldig, veldig, veldig mye. Det der å ikke ta inn på seg. Jeg tror de som prøver å tilpasse seg samfunnet, men likevel blir mobbet, sliter mer med den mobbingen de har opplevd, enn meg som på en måte heller framprovoserte det. Fordi da var det på en måte jeg som hadde ansvar for det, og så tror jeg det. Eller trodde jeg det I den perioden jeg tenkte det. Så ser man jo selvfølgelig I dag at det ikke stemte, men det redda meg gjennom min ungdom I hvert fall. Det der, at jeg kunne frike ut og være så spesiell jeg bare ville, og jeg dro ting veldig, veldig langt. Fordi det framprovoserte også meningen folk hadde om meg. Så da visste jeg, da får jeg bank hver dag. Men da blir det I hvert fall ikke noe overraskende når det kommer. Skjønner jeg mener, enn at det plutselig stille en stund. Jo, men, men på en eller annen måte så har det klart å holde ryggen min rett, og jeg har blitt en stolt og sterk person av det. Og folk kommer bort til meg I dag og sier sånn, du er veldig lei meg for at jeg mobba deg. Så sier jeg, å ja, hei, og jeg husker dem ikke engang. Så jeg levde litt sånn I min egen sky, så jeg tror jeg var heldig sånn sett, at jeg hadde mye stolthet. Rak rygg, og hadde en god familie som fortalte meg at jeg var fabulous, uansett hva jeg hadde på meg, selv om de var ganske sure på dere rosa hår, og lilla hår, og blå hår. Og men det jo en holdning vi heier på, men, men hundebånd, jeg vet ikke om vi kunne satt Nei, men det var 90-tallet, var tida. Grensen rett før hundebånd. Jeg gikk med masse kjettinger hele tiden, sykkelkjeder rundt halsen og masse greier. Alle hadde det. Men altså, hvor fant du disse menneskene som gikk og holdt I bånd? Nei, det var en del, eldre menn I Drammen. Ja. Nei, men... Som bare, åja, kom her. Ja, det... Okay. Nei, men det var jo Harper's State og Sika Mechanico, og vi var jo en sånn gjeng med freaks som drev og hang der nede, og alle hadde masse rare frisyrer, og alle hadde masse ting I ansikt og piercinger. Som gikk tur med hverandre. Og det var veldig artig på byen da, for folk syntes det var veldig morsomt, ikke sant? Det ble jo en sånn, så gøy er det utkledningsparti I dag. Så jeg lagde god stemning da, tenker jeg. Ja, fornemmer. Men har du, altså, jeg kan jo... husker en periode der jeg var veldig opptatt av
man fick mycket tyn speciellt när jag var med Homspatrullen fick jag tyn för att jag var så skrullt och homa att jag var så femi så skammade jag mig så över det och så kom det en period I livet senare där man på något sätt finner lite mer sånt till sig själv igen och så har man inte något behov för att vara så attraherad och komfortabel I sig själv och då plötsligt märkte jag att jag skammat mig över vänner som var väldigt skrulte. Mm. Och så måste jag ta ett uppgör med det. Så varför ska jag skamma mig över det? Skruller är ju det göjaste att vara på fest med. Det ska de äger ju rummet. Och så tänker jag också skrullarna är de som bär fana högst. Mm. Inte sant? Det är de som får dritten då som man ska vara stolt av. Det är de som ställer upp I paraden som börjar på Grönland och riskerar att få juling så sitter alla där ska vara så tuffa och barska homorna. Så sitter de I vinduet och säger så här, se på de går I paraden. De är inte ordentliga, de är inte ordentliga homor, de är bara Ja, alltså jag är förbannad på det. Så jag hejar lite fram på skrullen och jag syns de gör en bra jobb, Tore. Tack. Jo, men jag får massa käft för det hvis jag är feminin eller hvis jag töjs med homo och all möjligt sånt så kommer det så här vi är så immer hetero homorna och ska skälla mig ut och det är gøy för det har de gjort I alla år. Men det som är viktigt syns jag att få med är att hvis straight acting gays då, hvis de som ser heterofile ut av homofile, hade varit normen, hvis det de som hade jobbat I TV, hvis det var de som hade gjort alla de tingene och gått I paraden och visat såna ting, så ville ju fortsatt jag varit en freak. För då vill ju samhället sett på mig och så vill de sagt liksom varför du så rara han klarar ju att vara homo och en normal människa och för du så speciell så jag tänker att ju högre du häver målet på var freak då ju mer skrullet och gärn och göj och grejer och folk kan se si, men det syns jag var morsomt det syns jag fint då har de I vart fall inte något problem med han fyr som går runt I hettegenser och caps och träningsbyxor och som ser helt straight acting ut då så jag tror att det är ju inte macho homone som har banat upp vägen för att homofili idag kan føle sig så fri som det de gör. Det är superskrullene som har löpt runt I drag. I've done my share. För sitt sånt. Löp I drag. Inte detta var något politisk idé för mig den gången, men jag ser det idag. Och jag har ju fått mycket käft för av homse för att de syns att jag är för feminin eller att jag töjser för mycket med skrullete ting och sånt. Men jag tänker för Søren det har banat vei då för någon runt mig, ikke sant? Som då tänker och jag skönner att de inte føler att de passar in. Jag skönner att de syns det är rart och tillhör ett miljö som är så, men inte tillhör det miljö då. Vær deg selv. Det ingen andre som tilhører heteromiljøet. Fordi heteromiljøet over hele landet, og det overalt, og det masse forskjellige steder. Og skaff deg en vennegjeng, og det som deilig med å bli voksen, at du slipper å velge venner fra den lille klassen du går I. Du kan velge mellom 7 milliarder mennesker. Så da må du bare velge mennesker som du trives med å være rundt, og slutte å peke ut andre som har valgt andre veier eller andre venner enn det du har gjort. Fantastisk ord. De skal få bli de nesten siste I dagens Latte podcast. Men apropos latter podcast, avslutningsvis, hvor viktig humor, humor I en sånn type prosess? Altså for de som unge I dag, for eksempel, som I ferd med å finne seg selv. For meg så har jo humor vært, jeg tror det derfor man har endt opp altså, med å jobbe med humor, altså som humorist eller komiker, eller kall det hva du vil. For meg så var mitt ultimate forsvar, var å le av meg selv sammen med de andre, før de klarte å peke og le på meg. Sånn at da kan jeg heller le sammen med de, eller så kan jeg finne noe annet som enda gøyere, sånn at vi ler av det da. Så for meg så har humor vært overlevelse hele veien, 100%. Helt klart. Og jeg tror det å gå ifra å le av andre, som man gjorde når man var ung, til å begynne å le av seg selv og gjøre narr av seg selv. Og jeg husker jeg bodde sammen med haug med straighte menn, og så sa de, du må starte med humor basert på din egen selvironi, for vi ler oss ihjel når du snakker om deg selv og hvordan du Så tenkte jeg, men begynne med humor, for man begynner med humor. Det hørte svært merkelig for meg, skal man begynne å skrive ned humor, morsomme ting, jeg skjønte ikke. Og det tok lang tid før jeg begynte å jobbe med dem, og det tok lang tid før jeg forstod hvilken energi må jeg gå inn og jobbe med humor på. Jo, jeg må late som jeg skal inn på en fest, der sitter det bare jenter, og jeg må fortelle noe immer morsomt. Så når jeg prøver å gå inn I den hver gang jeg går inn, og så bare sånn, herregud, dette må dere bare høre. Så det har liksom blitt min måte å gå inn på scenen på, og det jo det jeg har gjort, det det jeg har gjort hele mitt liv. At jeg har gått inn og, herregud, her var det mer billig, horre, ja, vær, da, ikke sant, du går inn og så, så ler alle kjempemasse, og så har man på en måte en verning når man har følt seg utrygg og sånn da. Så humor, jeg tror humor jeg tror den dagen du kan tørre å gjøre narr av deg selv og høre at andre ler av deg, den dagen hvor du virkelig kjenner at du har landet litt. Da. Og da trenger man ikke være så skrullet og tøyset lenger, for da trenger man ikke det skjoldet. Da. Så, takk og lov for humoren. Så vi la det være siste ord I dagens latte podcast. Og da kan du ta med oppfordringen med å enten høre eller se på oss også neste uke. Takk for I dag.